en kar i Saltdalen som har kjøpt seg en ny ku. Ja. Og så har han jo tatt djupt i pengeboka for det at den der rasen den skulle gi så utrolig mye melk. Men så koster det jo dobbelt så mye som de der kyrene han har på båsen fra før. Det er klart. Men han fikk noen der kua. Han har gått noen vekker, så kom naboen innom og lurte på hva det gikk til der. Han har svart til forventningene. Nei, så sier han, det var bortkastet penger. Og melket mye mindre enn de der han hadde fra før. Så sier han naboen, det var noe trasig der. Du ga jo mye før kua. Du har ikke prøvd å sette henne i avvel. Ja. Jeg tror ikke jeg har prøvd det, sier han. Jeg leier oksen til kua, så biter hun og sparker, så oksen han kommer farsken ikke til. Ja. Så sier han naboen, du har ikke kjøpt denne kua bort i Beiaen. Ja. Ja, så sier han, ja, hvordan vet du det? Ja. Nei, det vet jeg ikke, men du skjønner, jeg er gift med meg fra Beiaen.